Hei, og velkommen til Sopprike og del 2 av denne isfjellvideoen som da omhandler sopp. Har du enda ikke sett første del av denne videoserien, så bør du absolutt gjøre det. Link oppe i høyre hjørne. Nå dykker vi et lag ned og under overflaten, så heng med. Når vi snakker om blånende sopper, tenker vi ofte på de fascinerende artene som endrer farge når de blir kuttet eller skadet. Spesielt noen rørsopper viser denne bemerkelsesverdige egenskapen, men det er også andre sopper som viser lignende fargeendringer. For eksempel faller mange psykedeliske sopper, også kjent som magic mushrooms, inn under denne kategorien. Men hva er årsaken til denne fargeforandringen? La oss starte med de psykedeliske soppene. Fargeendringen hos disse er knyttet til virkestoffet psilocybin, og når disse soppene blir kuttet, aktiveres et enzym som konverterer psilocybin til psilocin, et mindre stabilt stoff som lett oksiderer når det kommer i kontakt med luft. Dette er en forenklet forklaring på en kompleks kjemisk reaksjon. Jeg er klar over det. Tidligere så ble graden av blåning brukt til å vurdere soppenes potens, men denne forbindelsen er ikke så direkte som man først trodde. Interessant nok så har vi også blånende psykedeliske sopper her i Norge, men før du søker opp dette, husk at jeg ikke oppfordrer til bruk av disse. Når det gjelder rørsopper som blåner, er ikke denne fargeendringen knyttet til psilocybin i det hele tatt. Det finnes en myte om at alle blånende rørsopper er giftige, men dette er ikke korrekt. I Norge finner vi for eksempel enkelte skrubber som blåner, og generelt sett bør slike arter varmebehandles grundig, da de kan gi kraftige mage-tarmsymptomer om de blir behandlet utilstrekkelig. På den andre siden så finner vi svartbrun rørsopp, en utmerket matsopp som også blåner, men som er helt ufarlig. Årsaken til at noen rørsopper endrer farge til blågrønn er fortsatt noe av et mysterium. Vi vet at en oksideringsprosess finner sted når cellene blir skadet, litt slik som et eple som blir brunt når det kommer i kontakt med luft. Men de eksakte kjemiske stoffene og årsakene bak denne reaksjonen er ganske ukjente. Noen teorier foreslår at blåningen kan være en forsvarsmekanisme mot insekter eller hjelpe mot angrep fra mikrober og parasitter. Andre forskere mener imidlertid at dette kan være et resultat av et evolusjonært uhell uten spesifikk funksjon. Uansett, det er utvilsomt fascinerende å observere denne fargeendringen, spesielt hos arter hvor blåningen er særlig markant, slik som i tilfelle med den passende navngitte blånende rørsopp, som du kan se her. Ja, du leste rett. Vi har en soppart som heter satansopp, tro det eller ei. Det er ikke bare vi tomsingene i Norge som kaller den det. Den har det flotte latinske navnet Rubroboletus satanas, og navnet gjenspeiler seg på andre språk også. Devil's bullet på engelsk, satanspils på tysk, porcino malefico på italiensk, der den også av og til blir kalt brisa mata, som direkte oversatt betyr galskapens sopp. Det må da ligge en god historie bak disse navnene. Men for å ta det fundamentale om satansoppen først. Dette er en rørsopp med lys hatt og et oransje til blodrødt rørlag på undersiden. Den kan bli ganske stor, 25 cm i diameter er ikke uvanlig. Stilken er rødaktig med årenett, og soppen sies å lukte svagt av urin som ung, og beskt og ubehagelig når soppen eldes. Det som er litt spesielt er at den nesten alltid er oppført i norske soppbøker, på tross av at den faktisk ikke finnes i Norge. What? Det er ingen registrerte funn her, selv om mørke, hemmelighetsfulle stemmer innad i miljøet skal ha det til at det faktisk finnes et hemmelig sted. Men inntil videre er det en godt bevart hemmelighet. Grunnen til at den er oppført i norske soppbøker er nok fordi at dette er en av ytterst få rørsopper som er giftig, og at den er observert i Sverige. Og om Greta Thunberg har rett i at klimaet er i hurtig endring... How dare you? ...så er det nok bare et tidsspørsmål før den dukker opp her til lands også. Vi har enkelte sopper i Norge som ligner, og da tenker jeg på ildrørsopp, blodrørsopp og besk rørsopp, og sikkert flere. Men så var det dette navnet da. Altså, hva har Satan med det her å gjøre? At vi gir navn til sopper basert på lite flatterende bibelske skikkelser er jo ikke noe nytt. Vi har jo både Judasøre og Lucifer-skjellsopp, men navnet Satansopp er jo så direkte. Dessverre så er det ingen superspennende årsak til navnet. Det stammer ikke fra et gammelt sagn med sopp og fanden i hovedrollene. Men derimot så er den et produkt av 1800-tallets måte å navngi sopper på for å advare mot den.
Den jo giftig, og man ville at folk skulle være såpass skremt fra å plukke disse, bare ved hjelp av navnene, samt at den har et ganske illevarslende utseende med skrikende rød stilk og rødlag. Det var den tyske mykologen Ottmar Lenz som beskrev denne soppen for første gang i 1831, og allerede da var han klar over at flere som hadde spist denne soppen hadde fått ganske kraftige sykdomsreaksjoner. Og Ottmar selv skrev at soppen gjorde at han følte seg ille og syk bare av soppens utstråling. Ja, tolk det sistnevnte dit du vil. Jeg har ikke peiling på hva det betyr. Å farge garn med sopp kan virke som en uvanlig praksis for mange, men faktisk så representerer denne metoden en dyp forankret håndverkstradisjon, også her i Norge. Det finnes et engasjert fellesskap dedikert til å bevare og videreføre denne kunsten, og personlig jeg også nysgjerrig på å lære mer om denne fascinerende prosessen. Jeg skal ikke gå inn på selve framgangsmåten i denne videoen, da dette kan jeg ikke nok om. Men du interessert i å lære om dette, avholdes det kurs hos Forum for soppfargere, som en interesseorganisasjon og eksperter på feltet. Gjennom tidene har kunsten å farge garn med sopp spilt en viktig rolle i tekstilproduksjonen, særlig før den industrielle revolusjonen. Våre forfedre i deres vandringer gjennom skog og mark oppdaget at naturen bød på en rikholdig palett av farger gjennom de forskjellige soppartene. I Skandinavia for eksempel har det vært en lang og rik tradisjon for å bruke sopp til farging. Vikingene, kjent for sin dyktighet i håndverk, brukte ulike sopptyper for å tilføre klær og tau levende farger, som spente fra varme gule toner til dype røde og brun farger. Denne tradisjonen var ikke bare begrenset til våre nordiske forfedre. I Japan har det også vært en lang og ærverdig praksis med å bruke sopp til å farge både silke og bomull, en kunstform som fremdeles holdes i hevd i visse samfunn, spesielt blant en eldre generasjon. Det meget fascinerende hvordan enkelte sopparter som Fomes fomentarius, eller knusktjuke på norsk, kan produsere en overraskende variasjon av farger. Avhengig av pH-verdien i fargebadet kan denne soppen gi alt fra gyllen lavendel til dypt lilla. Knusktjuke en utbredt tjuke som ofte lett å finne. Interessant nok viser forskjellige garnmaterialer ulike fargeresultater når de farges med samme sopp. For eksempel når ull farges med gulrandtjuke, får man en dyp brunfarge, mens silke kan anta en mer grønnlig nyanse. Andre gode fargesopper inkluderer rødskivesløyesopp og fløyelspluggsopp. I nyere tid har det vært en gjenoppvåkning av interessen for naturlig garnfarging, inkludert med sopp. Dette skyldes en økende økologisk bevissthet og et ønske om å vende tilbake til mer naturlige og bærekraftige prosesser. Soppfarging mer enn bare en teknikk. Det representerer en unik forbindelse mellom historie, natur og kunstnerisk uttrykk. Denne gamle teknikken bringer naturens skjønnhet og mangfold inn i våre hjem, og transformerer hverdagslige gjenstander til unike kunstverk. Dette høres nok ut som et ganske mundant spørsmål. Altså, skal man plukke en sopp med hendene, eller skal man kutte den, rett over bakkenivå? Alle har sine personlige preferanser, og alle har sine meninger. Dette har vært heftig debattert i soppmiljøer verden rundt i årevis, men jeg har forsøkt å svare på dette i en tidligere video, så jeg setter egentlig bare over til meg selv en vakker dag på vandring i Østmarka, så får jeg heller bryte inn om jeg har korrigeringer eller ytterligere forklaringer. Mens jeg går her, så tenkte jeg at jeg skulle adressere en liten ting. Det startet som et spørsmål jeg fikk på en av videoene mine. Og det handler om at når jeg plukker soppen, så plukker jeg den opp. Jeg kutter den ikke nede ved bakkenivå. Og det var spørsmålet gikk vel på hvorfor gjør jeg ikke det? Det vel bedre for soppen. Og den diskusjonen her har jo rast i mange, mange år. Plukke eller kutte sopp. Og da har vel brutt ut slagsmål på grunn av det spørsmålet her. Grunnen til at jeg plukker det, nå kommer det jo selvfølgelig litt an på hva du plukker også da. Kantarell kan jo være fint å kutte, så slipper du å få med deg bunnen av soppen hjem, som ofte litt sånn jordete og skitten.
Skal du plukke en fluesopp da, for eksempel, så må du jo ha med deg basis for å kunne identifisere den ordentlig. Og det er jo flere andre sopper du må det på. Og den konsensus man har endt opp på nå, det er vel at det har ikke så mye å si hva du gjør. Enten den ene eller den andre veien. De gjorde et forsøk i Schweiz, som gikk over mange, mange år. Der de gjæret inn to helt like områder med helt like sopparter. Og hvert år så gikk de på det ene området og kutta soppen. Og på det andre området så plukka de all soppen rett opp av bakken. For å se om museet kunne bli ødelagt, om det kom tilbake mindre sopp neste år eller de påfølgende årene. Og utfallet av den studien var at det er hip som happ. Det gjorde ingenting. Hvis du plukker soppen, veldig mange sier at du ødelegger og forstyrrer museet når du plukker soppen rett opp. Det viser seg at det stemmer liksom ikke. Kanskje noen sopper gjør det det med. Jeg vet ikke. Og jeg har jo alltid sett på en sopp som, altså det du ser som vokser opp av bakken, det er bare fruktlegeme til soppen. Selve soppen lever jo under jorda. På norsk så har vi jo ikke noe spesielle ord for det her, men på engelsk så er det jo mushroom, som er det du ser, og fungus er jo liksom alt det andre, i tillegg. Du kan se litt på det som et epletre. Eplene man plukker av epletreet er soppen vi plukker på bakken. Selve epletreet, museet, lever jo under jorda. Hvis det var mulig å forstå. Ja, nå begynner vel naturmedisinsegmentene i denne videoen å komme, som jeg annonserte tidligere. Men det er ikke så rart ettersom det er ganske mange sopper som er sterkt assosiert med naturmedisin. Så om du er en av de som mener alt slikt er kvakksalveri, så vel, jeg beklager for dette. Jeg er litt delt angående emnet selv og vandrer en slags gylden middelvei. Noe tror jeg kan stemme, men absolutt ikke alt. Det er mange helt hinsides påstander der ute om hva enkelte naturmidler skal hjelpe mot. Men uansett, reishi, eller lakkjuke som den er kjent som på norsk, er en sopp jeg har funnet et par ganger i år, så den er godt representert i norske skoger, og vokser da på stubber og røtter av hovedsakelig løvtrær. Det er vel kanskje en av de absolutt vakreste tjukene å se på også, og fanger virkelig oppmerksomheten din når du får øye på den. Dette er en sopp som i tusener av år har blitt brukt som naturmedisin, da spesielt i Japan der soppen er kjent som reishi og blir dyrket kommersielt, og i Kina der den er kjent som lingqi. Der er den også et symbol på udødelighet, og man trodde at soppen skulle helbrede alt fra forstoppelse til stive ledd, samt inneha en god antialdrende effekt. Her i Norge har vi kanskje ikke brukt den for å kurere udødelighet, men salget av reishi er økende, og soppen har blitt ganske populær de siste årene. Den er bevist å ha gode antiinflammatoriske egenskaper, hjelpe til med leverfunksjon og styrke immunforsvaret. Denne soppen er også stappfull av polysakkarider, som er komplekse sukkerarter som er kjent for sine kreftbekjempende egenskaper, uten at akkurat dette er klinisk bevist. Men alt dette kommer jo da ikke uten bieffekter, men disse er sagt å være milde hodepiner, tørr munn og forbigående svimmelhet. Om du er en av de som tenker at naturen holder nøkkelen til helse og velvære, så vil nok også du omfavne reishi. Madammen her hjemme drikker ofte reishi-te, og sier at effekten er ganske god. Sopp som erstatning for gummi? Ja, det høres kanskje litt uvanlig ut. Er dette bare en historisk kuriositet? En nødløsning fra en tid da mangel tvang fram kreativitet? Eller representerer det en banebrytende tilnærming til bærekraft i vår tid? Men denne prosessen er ikke så lettvint som man skulle tro. La oss ta noen ord om historien først. Under 2. verdenskrig ble naturgummiforsyningen truet da Japan kontrollerte store deler av gummitreplantasjene i Sørøst-Asia. Gummi var den gang essensielt i alt fra bildekk til vanntette klær, og mangel på denne ressursen førte til krise. I jakten på alternativer utforsket USA og Storbritannia syntetisk gummi, men vendte også blikket mot soppens unike egenskaper. Soppen ble attraktiv på grunn av sin raske vekst og tilpasningsdyktighet.
men utfordringer med å oppnå tilstrekkelig styrke begrenset bruken, og forskningen avtok til fordel for syntetiske alternativer. I nyere tid har imidlertid interessen for sopp, eller rettere sagt mycele, som gummierstatning blusset opp igjen. Mycel, som er soppens rotlignende strukturer, vokser raskt og er robust, og kan dyrkes i store mengder med lav miljøpåvirkning. Forskere har oppdaget at tørket og bearbeidet mycel kan etterligne gummiens egenskaper. Denne biofabrikerte gummien er ikke bare biologisk nedbrytbar, men også slitesterk, med elastisitet og styrke som kan sammenlignes med tradisjonell gummi på enkelte bruksområder. Dyrkingen av mycelgummi, som ofte innebærer å bruke landbruksavfall som næring, representerer en dobbel bærekraftig gevinst. I motsetning til produksjonen av tradisjonell gummi som kan medføre avskoging og bruk av skadelige kjemikalier, bidrar mycelgummi til en sirkulær økonomi. Denne prosessen oppgraderer avfall, minsker avhengigheten av petrokjemikalier og etterlater et minimalt karbonavtrykk. Soppmycel-baserte materialer utforskes nå ikke bare som en erstatning for gummi, men også for en rekke andre anvendelser. Dette inkluderer alt fra emballasje og fottøy til byggmaterialer og selv som et alternativ til lær. Disse utviklingene drives fram av en forbedret forståelse av mycelens vekst og egenskaper, samt en økende etterspørsel etter bærekraftige, biologisk nedbrytbare materialer. Samlet sett representerer historien om sopp som gummierstatning et fascinerende eksempel på hvordan krisetider kan føre til innovative løsninger, og hvordan disse løsningene kan utvikle seg over tid i takt med vitenskapelige framskritt og skiftende samfunnsmessige behov. I dette segmentet skal det handle om wrinkled peach. What is that? Eller ferskenpote, som den heter på norsk. Jeg skal være helt ærlig. Det er dens unike og noe bizarre utseende som har fanget min oppmerksomhet her. Denne soppen gir meg assosiasjoner til alt fra en testikkel til en hjerne til en hårløs katt. Men ja, ferskenpote, som jeg blir til å kalle den fra nå av, er en utrolig sjelden sopp i Norge, med kun 15 kjente funnsteder. Noen få innerst i fjordene på Vestlandet, og noen få steder i Oslo-området. Denne soppen er vedboende og vokser på almetrær, og er da oppført som sterkt truet i Norge. Jeg elsker jo en utfordring, så når sesongen er i gang, så skal jeg faktisk ut for å lete etter denne soppen. Dette er faktisk blitt en sjelden sopp ellers i Europa også, grunnet utbruddene av almesjuke på midten av 1900-tallet. Dette er da en soppinfeksjon som desekrerer almetrær, som man enda ikke har klart å stoppe på en effektiv måte. Men så var det dette utseendet da. Det engelske navnet wrinkled peach, direkte oversatt til rynkete fersken, er jo ganske beskrivende. I USA går denne soppen under navnet rosy vein cap, så det å ha beskrivende navn på denne soppen er noe som går igjen. Selv om det norske navnet ferskenpote kan virke noe mystisk, så faller det i tråd med tradisjonen om å gi soppen beskrivende navn. Som om ikke utseendet var merkelig nok, så er denne soppen også kjent for å blø. Altså, den skiller ut en slags rød-oransje væske, noe lignende av det flere typer piggsopp også gjør. En annen litt spesiell ting med denne soppen er at fargene blir mer intense i regnvær, mens de fleste sopper vanligvis blir blassere. Dette er også sagt å være en spiselig sopp, selv om smaken er noe bitter, men om du mot formodning skulle finne en av disse, så for guds skyld ikke plukk den. La den stå og ta heller et bilde. Noen øst- og mellomeuropeiske kulturer mente for øvrig at ferskenpote var spor etter alver og skognymfer og har gitt opphav til noen lokale sagn. Dette var en av ytterst få tidbits av et kulturelt fotavtrykk jeg kunne finne om denne soppen, noe som er ganske oppsiktsvekkende, soppens bemerkelsesverdige utseende tatt i betraktning. I sopprikets magiske verden spiller sporene en avgjørende rolle. De er helt essensielle for dette mystiske riket, og du kan se på sporer som soppens frø, selv om de ikke ligner på vanlige frø. Disse mikroskopiske organismene er nøkkelen til artens spredning og overlevelse. Tenk deg en enkelt spore, nesten usynlig for det blotte øyet, men en bærer av ubegrenset potensial. Lik et frø inneholder den all nødvendig informasjon for å bringe en ny sopp til verden. I motsetning til plantefrø produserer sporer i ufattelige mengder. En eneste sopp kan frigi millioner, ja til og med milliarder av sporer, og ingen steder er dette mer synlig enn hos for eksempel røyksopper og når de slipper sine sporer.
Hver eneste spore har potensial til å bli en ny sopp, selv om sjansen for at dette skjer minimal. Derfor kan man ikke så en sopp som man planter et frø. Sporene reisende, ført av vind, vann og til og med dyr i søken etter et egnet sted for å spire. Denne reisen full av utfordringer, ettersom sporene må lande i et miljø som tilbyr optimale forhold, riktig fuktighet, temperatur og næringsgrunnlag. Når vi mennesker vandrer gjennom skogen med en kurv full av sopp, bidrar vi faktisk til å spre sporene, og dertil selve soppen. Derfor har man for eksempel i Italia innført regler om å bruke soppkurver med nettingbunn for at sporene skal kunne spres. Ved å riste eller skrape på for eksempel piggsopper langs stien hjelper man å spre sporene der, en handling jeg ofte utfører selv. Når sporene finner sin ideelle nisje, begynner de å spire og sender ut hyfer, tynne trådlignende strukturer. Disse hyfene vokser til et nettverk kjent som mycelium, som grunnlaget for soppenes vekst. Dette skjulte nettverket utvikler seg i jord eller treverk, usynlig inntil forholdene ligger til rette for at soppen kan vokse fram. Overgangen fra spore til synlig sopp en magisk transformasjon. Under de riktige forholdene vil myceliet utvikle et fruktlegeme, altså den delen av soppen vi ser over bakken. Denne soppen vil så produsere og frigi sine egne sporer, og slik fortsetter livssyklusen. Men reisen til sporene ikke alltid ufarlig for oss. Noen ganger kan de bære med seg sykdommer som har fått dype historiske konsekvenser. Ta for eksempel den irske hungersnøden, forårsaket av en sopp som spredte sine sporer og infiserte potetavlingene. Eller ergotsporene som kan ha bidratt til massehysteriet under heksebrenningene ved å forurense korn med hallucinogene stoffer. Jeg vil komme tilbake til dette eksempelet senere i isfjellet. Sporene representerer mer enn bare soppens frø. De symboler på tilpasningsevne og overlevelseskraft. Mikroskopiske kapsler av liv som sikrer spredning og vedvarende eksistens for soppartene. I disse sporene finner vi sopprikets utholdenhet, et bevis på livets vedvarende kraft i alle dets former. Dette kanskje en litt misvisende overskrift. Oslo slørsopp jo grei, og jeg skal snakke litt om den snart. Men vi har da ikke en sopp som heter Gro Guldensopp. Men vi burde kanskje ha hatt det. Dette refererer til Tricholoma guldinae, som oppkalt til ære for Gro Gulden, som en av Norges fremste soppkjennere. Dette segmentet handler da om disse to eksemplene på sopper som oppkalt etter nordmenn eller noe annet norsk. Men jeg skal også snakke litt om hvordan sopper får sine vitenskapelige navn, samt sine navn de kjent som på folkemunne. Her det en salig blanding av vitenskap og folklore. La oss starte med Oslo-slørsoppen. Dette en sopp man lenge trodde var endemisk til Norge, det vil si at den fantes kun her. Men senere har man funnet den både i Nord-Italia og i Ungarn også. Denne soppen vokser i kalklindeskog, som en meget sjelden skogtype, og jeg nevnte den så vidt i segmentet om Dronningberget i forrige video, da dette kun en av fire kjente funnsteder i Norge, i tillegg til Reinsdyrlia som ligger like ved, samt to lokaliteter på Ringerike. Heldigvis har kalklindeskog fått et betydelig vern de siste årene, noe som gir håp for både skogtypen og de sjeldne artene som finnes der, inkludert Oslo-slørsoppen. Når det gjelder Gro Gulden, så soppen hun har fått oppkalt etter seg ikke så veldig sjelden. Jeg har faktisk funnet den selv i år. Tricholoma guldinae heter broket musserong på folkemunne, og i tillegg til en spennende sopp å finne, en helt utmerket matsopp. Det ekstra morsomt at Gro Gulden fikk en musserong oppkalt etter seg, da jeg må ha sett hennes foredrag om musseronger minst 50 ganger, og står vel selv for nesten halvparten av alle visningene på YouTube. Det var den danske mykologen Morten Christensen som ga denne soppen sitt vitenskapelige navn, som en homage til Gro Gulden og hennes arbeid. Vi har eksempler på andre sopper oppkalt etter nordmenn også. Sommerfelt gelésopp oppkalt etter den norske botanikeren Søren Christian Sommerfelt. Men så var det dette med soppnavn da. Alle nye arter vil først få et vitenskapelig latinsk navn, og om man tar broket musserong eller Tricholoma guldinae, så refererer Tricholoma til soppslekten, mens guldinae da artsnavnet. I dette tilfellet hylles den. Artsnavnet kan reflektere en rekke faktorer som soppens utseende, funnsted eller egenskaper, eller det kan være dedikert til en person som har bidratt til mykologien. I tillegg til det vitenskapelige navnet har vi folkelige og faglige navn. Vi har per i dag ca. 3000 norske navn på sopper, det kommer stadig flere, og dette i stadig endring.
Et eksempel på denne endringen jo da rødkremle, som for noen år siden het giftkremle, men den soppen var ikke så giftig som tidligere antatt, og fikk da et nytt navn. Folkelige navn skal ofte gjenspeile soppens utseende eller egenskaper, samt at de kan avsløre en del om lokal kultur og myter knyttet opp mot en spesiell art, for eksempel fluesopp eller chaga. Sistnevnte har jo det norske navnet krefttjuke. Og jeg skal snakke videre om både fluesopper og krefttjuke senere i Isfjellet, så opprinnelsen til de navnene, de kommer der. Trøfler er unike for sin aroma og smak, og er en ettertraktet delikatesse i alle verdens restaurantkjøkken. Disse underjordiske soppene vokser i symbiose med visse trær som eik, hassel og bøk, og finnes hovedsakelig i Europa, spesielt Italia og Frankrike, samt noe i Nord-Amerika og Australia. De mest kjente artene er den svarte Perigord-trøffelen og den hvite Alba-trøffelen, også kjent som Pico. Historisk sett har trøfler vært verdsatt siden antikken, og de har vært omgitt av myter og tilskrevet magiske egenskaper, ikke bare som mat, men også som medisin og et afrodisiakum. I moderne tid er trøfler kjent for sin gastronomiske verdi, og jakt på trøfler har utviklet seg til en egen kultur. Tradisjonelt bruker trøffeljegere trente hunder for å finne disse verdifulle soppene, selv om griser også har blitt brukt tidligere, noe man senere sluttet med da grisene hadde en lei uvane til å spise trøflene de fant. Å finne trøfler er veldig utfordrende, da de vokser under jorden uten synlige tegn over bakken. I Italia er trøffeljakt dypt forankret i regionene Piemonte, Toscana og Umbria, med den hvite trøffelen fra Alba som er spesielt ettertraktet. Dette er faktisk den dyreste soppen i verden, og et kilo kan gå for 32 000 kroner. Den største trøffelen som er registrert ble solgt til den kinesiske kasinoeieren Stanley Ho i 2007 for over 1,5 million kroner. I Frankrike er Perigord-trøffelen høyt verdsatt, og byen den byen er kjent for sine trøffelmarkeder og blir ansett som den svarte trøffelens hovedsete. Trøffelfestivaler og markeder er vanlige i disse områdene og feirer trøfflenes plass i matkulturen. Disse festivalene inkluderer matlagingsdemonstrasjoner, trøffelbaserte måltider og kulturelle hendelser, og jeg skulle ønske jeg kunne si at det var her erfarne trøffeljegere og glade amatører kunne møtes og utveksle noen ord. Mind your own business! I don't wanna talk to you no more, you empty-headed animal food truck! Men trøffeljegere er som regel øredøvende ordknappe og deler ingenting med utenforstående. Mange gode trøffelsteder ligger begravd sammen med sine eiere rundt om på kirkegårdene i Frankrike. Trøffeljegere er også kjent som trifulao, og overfører ofte sin kunnskap fra generasjon til generasjon. En særdeles viktig kunnskap da det å kultivere trøffler kan være veldig utfordrende. Ofte blir sanketurer etter trøffler utført om natten, igjen fordi de beste trøffelstedene er dypt bevarte hemmeligheter. Interessant nok er trøflenes kjemiske sammensetning av aromaer så kompleks at den fremdeles ikke er fullstendig forstått. Dette bidrar til deres mystikk og eksklusivitet. Videre så eksisterer det jo falske trøfler, altså de vi som ikke er medlemmer av et hoff eller er oppført på en Forbes-liste kan ha smakt. Dette er sopper som ligner på trøfler, men som ikke har deres karakteristiske aroma og smak. Dette understreker viktigheten av erfaring i trøffeljakt, da det kan være utfordrende å skille ekte trøfler fra deres mindre verdifulle motstykker. De ekte trøflenes særdeles gode aroma og smak er fundert på om kan skyldes at dyr skal kunne snuse seg fram til den, og dette er soppens metode for å spre sporene til nye områder. Finnes det så trøfler i Norge? Vel, både ja og nei er vel svaret. Det er gjort kartlegginger for å forsøke å finne noen, og ja, det er funnet noen få eksemplarer av såkalte ekte trøfler i Norge også, men dette er ikke veldig ettertraktede varianter lik de man finner lengre nede i Europa. I tillegg finnes det også en del andre lignende trøffelarter, men igjen, ikke spesielt gode matsopper. Selv om det ble konkludert med at vi har helt greie forhold for å kunne få trøfler her, så kanskje med fremtidige klimaforandringer. Dette er et litt merkelig segment, ikke bare på grunn av den uvanlige og tilfeldige estetikken til disse soppene, men også fordi vi står overfor to distinkte arter som er nesten identiske i utseende.
Interessant nok er den ene ansett som en god matsopp, mens den andre er giftig. Den gode soppen er da bispelue, og narreluen er den giftige. Navnet bispelue antyder en likhet med den tradisjonelle biskophatten, kjent som en mitre, og soppen har da tre distinkte snuter, eller topper, i formen. Bispeluen har brunaktig hatt og er litt gråbeige-fiolett på stilken, men visstnok ikke så fiolett som narreluen kan være. Så her er et lite hint til hvordan de eventuelt kan skilles. Og det er noen andre tegn også man kan se etter for å forsøke å skille den fra en narrelue. Bispeluen kan bli litt større og er generelt hakket lysere, samt at narreluen vokser i sandholdig jord i furuskog. De veldig drevne innen faget kan ha funnet denne soppen i en løvskog, og da er de ganske sikre på at det er bispelue og en god matsopp de har funnet. Men merk at alle disse kjennetegnene kan overlappe, og man kan ikke være 100% sikker ute i skogen på hva man har funnet. Dette er også grunnen til at bispelue alltid skal avvises på en eventuell soppkontroll. Den eneste måten å definitivt skille disse to artene fra hverandre på, er ved å se på dem gjennom et mikroskop, og da er det formen på sporene man ser på. Narreluen inneholder gyrometrin, en gift som er betydelig mer alvorlig enn de vanlige mage-tarmsymptomene som mange sopper kan forårsake. Gyrometrin kan føre til symptomer som svimmelhet, dobbeltsyn og hallusinasjoner, selv en mild forgiftning. Ved større inntak kan det også skade røde blodceller og indre organer. I tillegg er gyrometrin kjent for å være kreftfremkallende. Det finnes tilfeller der selv erfarne sopplukkere har forvekslet disse to artene. Mitt råd blir da å unngå å plukke denne soppen, selv om du er relativt sikker på at det er en bispelue du har funnet. Skogen er full av gode matsopper, og risikoen ved å ta feil er rett og slett ikke verdt det. Lion's mane, eller piggsvinsopp som den heter på norsk, er en merkelig sak. En hvit til kremgul sopp, kjent for sitt distinkte og flotte utseende. Det som unikt identifiserer denne soppen er dens lange, tynne, hengende tråder eller pigger som vokser nedover og ligner en slags kaskade. Disse trådene er egentlig forlengelser av soppens fruktlegeme og inneholder sporeproduserende vev kjent som hymenium, på samme måte som andre piggsopper. Hver av disse strukturene er flere centimeter lange, og de bidrar til soppens karakteristiske utseende. På engelsk heter da denne soppen lion's mane. Noen synes vel at den lignet en del på en løvemanke? Selv er jeg ikke så sikker, og kommer vel på mye annet den kanskje ligner mer på. Den har faktisk ganske mange navn på engelsk. Bearded tooth, pompon blanc, lobster of the woods og monkey's face, for å nevne noen. Her er det mange rare assosiasjoner å ta inn over seg på en gang. I Norge er piggsvinsoppen kritisk truet og er vel registrert kun på tre forskjellige steder langs Agder- og Telemarkskysten, der den vokses av profitt på edelløvtrær, hovedsakelig eik og bøk. Men det kan virke som denne arten er litt vel varmekjær for det norske klimaet og sliter med å etablere seg. Mye utbygging av vei og bebyggelse i soppens leveområder har også bidratt sterkt til rødlistestatusen. Piggsvinsoppens unike utseende har gitt den en spesiell plass i folklore og kultur gjennom historien. I Østens tradisjoner har soppen vært gjenstand for beundring og mystikk. Den har blitt ansett som en kilde til visdom, og det sies at å spise den kan gi økt konsentrasjon og hukommelse. Eldgamle tekster og legender taler om munkenes bruk av piggsvinsopp for å styrke sin meditasjon og oppnå større åndelig klarhet. I Japan omtales piggsvinsopp gjerne som Yamabushi-take, et navn som er assosiert med Yamabushi, som er munker som lever asketisk og alene langt oppe i fjellene og vier sine liv til meditasjon og dyp spiritualisme. I dagens samfunn har piggsvinsopp fått fornyet oppmerksomhet, ikke bare som en delikatesse på kjøkkenet, men også for dens potensielle helsefordeler. Moderne vitenskap har begynt å utforske og anerkjenne dens medisinske egenskaper, spesielt knyttet til kognitive funksjoner. Forskning tyder på at piggsvinsopp inneholder bioaktive stoffer som kan stimulere veksten av nervefibre i hjernen, noe som kan være fordelaktig i behandlingen av nevrodegenerative sykdommer som Alzheimers. I tillegg sies det at denne soppen skal fungere godt mot angst og depresjoner. Piggsvinsopp er også blitt et populært kosttilskudd i form av pulver og kapsler, og dens popularitet i helsekostbutikker stiger stadig. Men soppriket da? Den er jo kritisk truet. Hvorfor snakke om de kulinariske egenskapene, tenker du kanskje for deg selv?
Vel, dette en meget enkel og populær sopp du kan dyrke hjemme og selges i flere nettbutikker som et komplett dyrkesett. Ettersom dette en sopp som i tillegg til å smake helt fantastisk, noe som restauranter villige til å betale meget gode penger for, så har jeg herved gitt dere dagens gründeridé. I forrige video avsluttet jeg et av segmentene med en liten cliffhanger der jeg hintet til at sopp muligens ikke vegansk. Det en plante eller kanskje mer et dyr? Nå tar vi opp tråden derifra. Sopp faktisk nærmere beslektet med dyr enn med planter, men det dermed ikke sagt at sopp tilhører dyrerike. La oss heller se på sopp som et eget rike, sidestilt med dyrerike og planterike, bare kalt sopprike. I tidligere tider så man på sporer som soppens frø, og da soppens måte å formere seg på, og dermed antok man at sopp det var planter. For å sitere professor Leif Ryvarden, det blir som å si at alt som svømmer fisk, og det stemmer rett og slett ikke. Sopp fascinerende organismer som utfordrer konvensjonelle klassifiseringer. Biologisk sett tilhører sopper som sagt sitt eget rike, en klassifisering som forskjellig fra både planter og dyr. Sopp kjennetegnes av sin måte å tilegne seg næring på, som involverer absorbering av næringsstoffer fra miljøet. I motsetning til planter gjennomgår ikke sopp fotosyntese, mangler klorofyll og kan ikke omdanne sollys til energi. I stedet skaffer de seg næring ved å bryte ned og absorbere organisk materiale, og de fungerer ofte som nedbrytere i økosystemene. Denne unike måten å skaffe seg næring på skiller dem fra plantene. Likevel viser sopp enkelte trekk som ligner på planter når det gjelder vekst og struktur. De dukker ofte opp fra bakken som planter, og har stengler og hatter som kan ligne på visse plantedeler. Mange sopper inngår til og med i symbiotiske forhold med planter, såkalte mykorrhiza-sopper. I slike forhold hjelper sopp planter med å absorbere næringsstoffer, og dette kan være med å viske ut grensene mellom de to rikene. Videre kan sopp reagere på miljøfaktorer som lys, fuktighet og temperatur på lignende måte som planter. Denne evnen til tilpasning antyder en sammenheng mellom sopper og plantelignende adferd. I tillegg sopp rike på næringsstoffer som vitaminer, mineraler og kostfiber, som ofte assosieres med planter. Og kan sopp da ses på som et vegansk alternativ? Definitivt ja, det korte svaret. Rett og slett fordi sopp ikke et dyr og ikke involverer utnyttelse av dyr i produksjonen. Så sopp, det kan alle spise med god samvittighet, uansett kulinarisk overbevisning. Jeg må innrømme at jeg hatt betenkeligheter med å skrive dette segmentet om rød fluesopp, rett og slett fordi at her det så mye man kan snakke om. Jeg kunne egentlig ha laget et helt eget isfjell bare om dette emnet. Rød fluesopp jo kanskje den mest ikoniske soppen vi har, og det jo gjerne akkurat denne flotte røde soppen med de karakteristiske hvite prikkene folk flest får et mentalt bilde av når de tenker på ordet sopp. Samt at dens bruk i populærkultur med på å forsterke dette. Jeg blir til å snakke i korte trekk om litt av hvert relatert til rød fluesopp nå, men enkelte emner som for eksempel hvorfor rød fluesopp assosiert med jul og julefeiring og slike ting, det har jeg skilt ut i egne segmenter og skal snakke mer om senere i isfjellet. Rød fluesopp en relativt vanlig sopp å finne i skogen, der den står med sin ofte dype røde farge med hvite fnokker eller hudlapper på hatten. Disse hudlappene egentlig bare restene av en beskyttende hinne soppen hadde da den var ung. Denne soppen trives nok best i symbiose med gran og bjørk, men jeg finner den vel egentlig overalt hvor jeg går, fra sensommeren til sent på høsten. Rød fluesopp jo som sagt kanskje den mest ikoniske soppen vi har, og det utallige referanser til den historisk sett så vel som i populærkulturen. Et raskt søk etter ordet mushroom på Googles bildesøk så nesten halvparten av resultatene et bilde av en rød fluesopp. I alt fra film til litteratur til videospill til kunst, da kan man finne igjen denne soppen. Super Marios relasjon til rød fluesopp som en power-up, til Alice i Eventyrland, til Disneys Fantasia, der soppene danser. Smurfene som bor i en egen landsby skapt av rød fluesopp. Eksemplene her utallige. Men hvorfor det slik? Hvorfor ikke sopp ensbetydende med for eksempel grønnkremle, irrgrønn kragesopp eller ametystsopp, som alle rent subjektivt sett vakrere sopper å se på?
Man kan jo tenke seg at det kun det ikoniske utseendet som har gjort rød fluesopp til kongen på haugen, men det tror jeg ikke. Her det nok en sammenheng mellom utseendet og mystikken, samt den historiske og kulturelle betydningen som har formet vår oppfattelse. Noen, sikkert for flere hundre år siden, begynte å bruke rød fluesopp for å symbolisere sopp generelt, og siden da har det bare ballet på seg. Vi kommer jo heller ikke utenom det som kanskje den røde fluesoppen mest kjent for, i tillegg til det lett gjenkjennelige utseendet, nemlig den psykoaktive effekten man kan få, og den utbredte bruken av den som et rusmiddel. Dette er ikke bare noe folk drev med før i tiden, det finnes mange som driver med dette i dag også. Men litt av problemet her er at rød fluesopp, i tillegg til å gi deg en solid rus, også er giftig og kan gjøre deg skikkelig dårlig. Da symptomer fra mage og tarm, men de lærde innen emnet har visstnok teknikker for å tørke ut giften, samt andre metoder for å slippe å bli syk. Vi har vel mange hørt om vikingene som visstnok brukte rød fluesopp for å oppnå sin beskjerkergang, selv om det faktisk ikke finnes noen dokumentasjon som støtter denne myten. Videre er det sagt at for å unngå å få de ekle bivirkningene som oppkast og diaré, så matet de soppen til trellene sine for så å drikke urin deres. Dette skulle da bevare de psykedeliske effektene, men fjerne giften som gjorde deg syk. Heller ikke dette finnes det noen dokumentasjon på. Bruken av rød fluesopp som rusmiddel var særlig populært blant sjamaner i Sibir og deres ritualer. Jeg kommer nærmere inn på dette når vi skal snakke om rød fluesopp sin rolle innen julefeiring. Men hvorfor heter den egentlig fluesopp? Hva har soppen med fluer å gjøre? Vel, det sies at før i tiden så ble rød fluesopp brukt som insektmiddel. Man blandet den med melk og la den i en bolle som så tiltrakk seg fluer, samt bedøvde de sånn at man enkelt kunne fjerne de etterpå. Ordtaket «å ikke gjøre en flue fortred» er spekulert i om det kan stamme fra denne skikken. Som dere nå forstår, så er rød fluesopp mer enn bare en giftig sopp. Den er et kulturelt og historisk symbol fylt av mystikk og folklore, og gjennom århundrene så har den inspirert til utallige fortellinger og kunstverk, og har blitt et universelt anerkjent ikon i populærkultur, og det er ikke uten grunn at den blir kalt eventyrsoppen. Sjelden har vel en sopp levd mer opp til navnet sitt enn hva akkurat disse soppene gjør. Den lukten de utskiller kan vel best beskrives som kvalmende søtlig, nesten som råtnende kjøtt, men dette må nesten oppleves selv. Jeg vil gjerne dele med dere en av mine møter med denne soppen. Akkurat her hvor jeg er nå, her lukter det veldig funky. Og jeg kan høre fluene surre. Og det er nedi her. Og du kan jo se de liggende her. Dette er da stanksopper. Ganske spesielt utseende på de der. De kan jo minne om noen ting. Skal ikke si hva. Men den lukta. Å fytti katta. Nei, jeg må vekk herfra. Men hvorfor lukter denne soppen så intenst? Det er faktisk evolusjonen som har skapt den slik for en grunn. Den åtsel-lignende lukten tiltrekker seg fluer i hopetall, som setter seg på den slimete hatten som inneholder en sporemasse. Dette spises da av fluene, og som vi alle vet så liker jo de dødt kjøtt som denne soppen så fint replikerer lukten av. Sporene blir dermed transportert rundt av fluene som sprer soppen til nye leveområder. Noe som er hele poenget med lukten. Rett og slett ganske fascinerende. Selve utseendet på soppen overlater også ganske lite til fantasien, og det finnes flere lokalt forankrede navn på denne soppen som, ja, kanskje ikke akkurat egner seg til uttale i denne videoen, men dere skjønner vel kanskje selv hva jeg sikter til. Vi har flere arter av stanksopp, også en del som ikke finnes i Norge med ganske flott utseende. Ta den her for eksempel. Denne kalles for Bridal Veil Stinkhorn. Bridal Veil er da direkte oversatt til brudeslør, og vi kan vel alle se hvorfor den har fått det navnet. Dette sløret har da samme funksjon som våre hjemlige stanksopper. Det er dekt av et slimete lag med sporemasse som skal tiltrekke seg, og deretter spres av insekter. Vi har også denne merkelige saken,
som vi på norsk kaller for blekksprutsopp, men på engelsk blir den ofte omtalt som Devil's Fingers, et ganske kult navn. Her finner jeg på Artsdatabasen faktisk et registrert funn I Norge. Kun det ene altså, og jeg finner ikke stort mer info om dette funnet. Rart at det ikke ble mer oppstyr rundt dette I form av artikler og slikt, ikke engang et Facebook-innlegg. Jeg forsøkte til og med å ringe personen som fant soppen for å få en liten kommentar, men fikk ikke noe svar. Ja, ja, jeg får sende en e-post da. En liten oppdatering bare. Etter at jeg var ferdig å redigere dette segmentet, fikk jeg faktisk svar på e-posten jeg sendte. Hun kunne opplyse om at det var en bekjent av henne som hadde funnet soppen og sendt henne bilder, og hun skjønte fort hva det dreide seg om. Og hvorfor det ikke hadde blitt mer blest rundt dette funnet, det vites fortsatt ikke. Soppen hadde nok trolig kommet som blindpassasjer sammen med en importert plante eller plantejord. Blekksprutsoppen et eksempel på det som kalles for en dørstokkart. Den ble introdusert til Europa fra Australia for ca. 100 år siden og har siden da spredt seg nordover og kan nå finnes I våre naboland. Og ordet dørstokkart betyr da at den står nok på terskelen til å spre seg til Norge også. Eller, den vel her allerede, som vi nå har forstått. Vi har også denne artige saken, kalt for en basket stinkhorn på engelsk. Herregud, vi har mange rare stanksopper. Alle stanksopper vokser opp av det som ligner et lite egg som ligger akkurat I jordoverflaten, og de kan vokse ganske raskt når de først bryter gjennom det slimete skallet på dette egget. Det snakk om kun få timer til selve fruktlegemet utviklet. Dette egget blir ofte kalt for et hekseegg, og faktisk en, tro det eller ei, en delikatesse. Disse kan man ofte finne på markeder og slikt I Asia, der den også blir brukt som et afrodisiakum. Det skal sies at disse hekseeggene helt luktfrie, da soppens lukt ikke en nødvendighet før den moden nok til å spre sporene sine. Trompette de la mort vel bedre kjent her hjemme som svart trompetsopp, og en ettertraktet delikatesse blant de aller fleste soppsankere. Det eneste problemet jeg har med denne soppen at den jo helt umulig å se. Den gråsvarte fargen gjør at den oppnår en sinnssyk kamuflasje blant råtnende løv. Men det heldigvis ikke alle som har like store problemer med å se denne soppen som meg, og årlig publiseres det bilder rundt om på soppgruppene av de som har funnet bøttevis av den. Til min store forargelse. Funnstedene som regel strengt hemmelige, men sagt å trives godt langs bekkefar I dyp mose, og finner du en, finner du som regel ganske mange. Denne soppen vel en av de bedre matsoppene vi har, og smaken beskrives ofte som litt trøffelaktig med en svak ettersmak av mørk sjokolade. Ettersom den har et ganske særegent utseende, så det vanskelig å forveksle denne med andre sopper, da vi ikke har noe annet som ligner. Det eneste må vel da bli gamle og inntørkede sopper av ulike slag. De har jeg da I motsetning til denne funnet ganske mange av I år. Trodde kanskje jeg hadde funnet sort trompetstopp her, ja. Men det det jo selvfølgelig ikke. Uff. Navnet Trompette de la mort betyr vel noe slik som dødshornet, eller dødstrompeten, og navnet stammer fra gamle myter der man trodde denne soppen vokste på steder der noen hadde dødd, eller at den fungerte som en slags portal mellom vår verden og underverdenen, der man visst nok kunne høre lydene fra nedenunder ved å lytte på denne soppen. Både det latinske navnet Craterellus cornucopoides og det engelske navnet Horn of Plenty, som de kaller denne soppen, refererer til det mytiske overflødighetshornet I gresk mytologi, cornucopia. Jeg blir like inspirert hver gang jeg ser noen publisere at de har funnet svart trompetsopp, og røsker ofte med meg kurven full av iver til skogs for å finne den selv, men kommer like ofte tomhent hjem. Jeg fant ikke et eneste eksemplar av den I år, men det skal sies at jeg har funnet den tidligere år da. Men dessverre så husker jeg ikke nøyaktig funnsted. Uansett, de som finner svart trompetsopp kan uansett kose seg med et bedre måltid, da mange har denne soppen som sin absolutte favoritt. Den passer til de fleste retter og kan virkelig løfte et måltid opp til uante høyder. Da var nivå 2 av isfjellet over, og jeg håper virkelig vi ses I neste video, for nå begynner det å bli enda merkeligere. På gjensyn, og takk for at du så på.